Jeg orker ikke. Så da mangler det 2 da. En runde med plast, og så skal de sende det gjennom hele verden fra Kina til Norge. De så jævlig, de så faen. Funker ikke, vet du. De får pengene sine i Kina, skipper det ut på pall, og da bare... De har fått spennet, de driter om det kommer fram som det skal eller ikke. Det så jævlig dårlig. Ok, nå pakker vi opp de bjørnene vi har bestilt. Det en? En så svart? Det en, her en. Ja, ganske tjukk og god, ass. Det lover bra det her da. Yes, ass, det blir så rå. Trynet foran en bjørn, og så bak så det en smiley. Den helt genial. Dream Team. Det var jo sykt utflaks at han ble syk akkurat når vi skulle montere 8 svære kunstverk. Vi måtte jo kjøre han til sykehus og få han inn på legevakta. Sprekker nyra, og du får indre blødning, og du ikke kommer til... Da kan du jo daue, og spesielt hvis du lenger enn en halvtime unna sykehus og ikke får operert, så du ferdig egentlig. Det ganske sykt å se på. Han ligger der og bare jamrer seg. Og man kan få ikke gjort noe annet enn å kjøre til sykehus da. Det det eneste du kan gjøre, så... Nei, det ikke noe fett. Jeg husker ikke hvor gammel jeg var når jeg fikk det første snowboarden mitt. Jeg husker at jeg sa til pappa sånn, det gjør hva som helst. Bare si hva jeg skal gjøre. Dagen etter eller noe, så kjøpte han snowboard til meg da. Når jeg var ferdig på videregående, så tenkte jeg bare sånn, shit, jeg er hypp på å kjøre med snowboard. Så da dro jeg til Amerika, kjørte snowboard, og så begynte jeg å få sponsorer. Folk ville at jeg skulle kjøre litt konkurranser. Helt på slutten av sesongen, vi var i Varingskollen, skulle filme. Dette var en av de aller siste turene før vi skulle dra. Det var veldig varmt og slushy, men akkurat når solen hadde gått ned, det ble veldig fort kaldt på den tiden av året, så man fikk veldig mye bedre fart. Så jeg bare kjører inn mot hoppet, og så bare merker jeg i lufta at bare, faen, et eller annet som går galt, så jeg bare trekker meg i luften. Så lander jeg på en måte på magen. Jeg knuste nyren på venstre side. Når de opererte så dannet seg et lite arrvev mellom urinveien og nyren. Så tetter det seg helt. Da bare vokser nyren i ryggen, akkurat som at det er ikke plass til den i ryggen. Og da får jeg bare ekstreme smerter da. Får ikke laget noe kunst nå, ass. Og det jævlig dumt, fordi det haster akkurat en uke til åpningen. Men kan ikke vi bare snakkes om dette uken da? Sorry, Mathias. Faen, ass! Sånn går det på 300 milligram morfin, ikke sant? Morfin jo ikke bra. Jeg ville aldri fucka med det hvis jeg liksom ikke absolutt måtte da. Så Nico har alltid vært veldig sånn anti-drugs, og det liksom en sånn gjensidig respekt vi har mot hverandre, tror jeg da. Sammen med Robin også. Og bare... Jeg vet ikke, vi trenger det ikke. Når vi sier at vi skal ha 2 bilder på utstilling til at vi skal ha 15, det fant vi ut forrige uke, så blir det jo litt overtid. Jeg gleder meg til det nye her, ass. Nå energien kommer på natten, ikke sant? Begynner å bli ganske sent, vi slitne, sovet lite. Klokken over 12 på lørdag, søndag morgen. Nyren ikke det viktigste her i livet, ass. Det går bra med det ene i hvert fall. Andre stikker litt sånn innimellom. Det går i berg- og dalbane sånn som alt annet her i livet. Begynner med det gamle ordtaket, det lønner seg å ikke kjenne til. I'm in it to win it. She love me, I'm with it. She pretty, she got a nice smile worth $1 million. She got a big booty, got me going stupid. Ganja goo, got me loopy. Fuck a groove.
safety. You drive me crazy. You my dream lady. See you soon, maybe. Never gonna stop. Man, tryna make it to the top. Litt gummi fra Mixmasteren. Det der har vi hatt en stund. Altså. Der har jeg miksa opp noen 100 liter. Ja, den er god. Abbo har ikke dratt. Skal vi se om vi finner den? Ja, Nikolai, hvor mye har du sovet de siste 3 døgnene? Til sammenlagt rundt 7 timer på 3 døgn. Den graden av søvnmangel som jeg er nå, da, det var den som var liksom normal under Vietnamkrigen. Ja, bare sånn. Ja, vi har ting, heller noe champagne på meg. For det litt av det, for det litt av det, for det litt av det. Verdens søteste og verdens snilleste kattepus. Pusekatten. I make love to you inside of a purple fantasy. Drinking your blood tonight. Yes, nå har vi jo ikke sovet på 4 dager, men nå kan vi slappe av, for nå sitter vi bare på en benk her nede i Øvre Slottsgate og ser på at 3 folk i verneutstyr monterer opp en rosa teddybjørn. Flowing on the river, made of us. You and me, yeah, we eating brown rice. Aliens coming through tonight. Det har vært Akne-butikk de siste månedene, men det er tomt nå, så nå har vi fått det lokalet av promenaden for å bruke det for å ha en liten utstilling på torsdag. Vi skal stille ut i hvert fall sånn 12 verk, og skal blåse opp noen av teddybjørnene her inne, så de kommer til å gå helt fra gulv til taket da. I morgen er det siste dagen, pluss at vi må gjøre en installasjon utenfor inngangen på Eger. Så nå må vi bare bruke hver eneste time så godt som mulig. Prøve å ikke slite oss helt ut, så vi faktisk kan være her og feste litt med alle som kommer på torsdag. Så nå står jeg oppe på tak og monterer noen bamser. Tar det lang tid, eller? Nei, jeg tror faktisk det vil gå ganske bra nå, så jeg tror vi etter hvert skal klare å bli ferdig, ass. Shit, det er for mye. Det blir litt lange dager, ass. Late night in the city. Shawty bad and she pretty. Know my flow that I'm jiggy. Know my glasses Versace. Chicky bad like karate. Undressing so naughty. Make her wet like a tsunami. She coming fast. Ooh, didn't do it right. But let me make it right. You know, I got you in my side. Hit the fight. Jeg møtte Nico på snowboardcamp på Folgefonna for sånn typ 10 år tilbake eller noe. Og så hadde jeg og Christian kjøpt oss en campingvogn. Så vi malte den sånn i crazy farger, sånn rosa og grønn. Og så bare rett ved siden av så kom det bare en helt sort, sånn dritclean vogn, skjønner du. Så jeg var, hvem faen er de gutta der? Og da var det Nico og Robin og hele gjengen da. Så den sommeren begynte vi å henge litt sammen, og etter hvert så merket vi at hver gang vi var sammen så gjorde vi et eller annet da. Bare malte noen bilder eller bare fant på noe gøy da. Så det var veldig sånn naturlig å henge med Nico da. Pluss at han tok veldig godt vare på meg, og jeg merket veldig fort at han hadde veldig mye kjærlighet da. Jeg føler at det var litt sånn skjebnen eller noe som bare dro oss sammen. I turn the lights down really low. Pour a glass of sweet. Vi klarer ikke liksom å si oss fornøyd med å stoppe et sted da. Og si sånn, ok, nå har vi nok verk. Der holder vi for en åpning av Huglife. Nå bare monterer vi det og stikker oss over. Det er sånn, å nei, nå er det 2 dager igjen. Da begynner vi på en ny pis da, og så fortsetter det bare sånn da. Så det er bare, vi blir for gira da, så vi begynner på noe nytt hele tiden. Jeg tror det er bare derfor vi fucker opp hver gang. Watch my life slowly go by, ain't gon' lie, look the devil in his eye. Ask myself why I'm always high, laying in the green grass. Look up in the blue sky, cloud shaped like a face. We all the same race, but we move in different pace. Let's replace all the hate, make the world a better place. I know my mom looking down smiling. She was there when Lil Flo was crawling, but now he ballin'.